Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup med meg, Frida Danmo. Og med meg har jeg, det kan vi ringe tilbake igjen, fra det store utland, Rune Fjell Olsen. Og som vanlig, Karl Martin Hogsnes. Hallo, folkens. Hei. Hei, folkens. Det var bra jobba forrige uke. Bra takk, podcast. Takk. Jeg satt og hørte på den mens jeg ventet på et forsinket fly på flyplassen i Seattle. Mm. Så jeg fikk hørt hele podcasten faktisk så. Det er en litt sånn rar følelse å liksom høre på Level Backup som publikum. Ja, ja det er det faktisk. Det er ikke sånn at vi får gjort det, men når vi får gjort det så er det sånn der dette er, sånn, dette er litt sånn deilig å høre på. Samtidig så får jeg sånn der, å her har jeg lyst til å si noe. Ja. Nå har jeg lyst til å komme med noe, og så bare kan man ikke. Ja. Men sånn hender det at jeg har det med andre podcaster også. Men det er ikke fullt så ofte. Ja, skal vi plugge litt, folkens? Vi skal plugge litt. Kjør på, Rune! Yes. Ja, søndag 6. oktober så er det da Tiltcast 2.0. Det er en podcastfestival med norske spillpodcaster. Dørene åpner klokka 12.30, og så er det da 8 norske spillpodcaster back-to-back hele kvelden. Og det er jo anledning 10-årsjubileet til Tilt, og er et nesten dobbelt så stort arrangement som Tiltcast 1.0. Vi skal jo være der selvfølgelig, og har andre slott, så vi er på klokka 2, og så går det liksom slag i slag hele kvelden. Anbefaler folk å ta turen også. Er du interessert i spill, og tydeligvis så hører du på spillpodcaster. Det kan vi jo bevise hvis du hører dette her. Ja, hvis ikke så er du veldig forvirret nå. Ja, og kanskje du oppdager noen nye podcaster som du har lyst til å høre på. Jeg tror dette blir skikkelig gøy også. Så anbefales å koste 100 kroner i døra. Hva har du spilt? Ja, hva har vi spilt siden sist, folkens? Hvem har lyst til å begynne? Rune, kanskje? Ja, hva har jeg ikke spilt siden sist? Ja, sant. Ja, kanskje et enda bedre spørsmål, tror jeg. Ja. For det første så har jeg vært borte. Half-Life 3 har du ikke spilt. Hva sa du? Half-Life 3 har du ikke spilt. Nei, det har jeg ikke spilt, det er helt riktig. Men det har vært fraværende da, fra podcasten i et par uker, i tillegg liksom. Men må jo begynne med liksom, den store tingen som har preget, og fortsatt, jeg har fortsatt ikke helt landet. Jeg har kommet hjem fra Seattle, men jeg har fortsatt ikke helt landet. Og jeg har vært hos Bungie. Nå kan jeg også si hva jeg har gjort der, i hvert fall deler av det, for det er en sånn der veldig segmentert embargo her. Det var liksom en embargo for det, og en embargo for det. Men jeg har fucking spilt Shadowkeep, og jeg har vært hos Bungie. Jeg har jo liksom hatt lyst til å besøke Bungie siden midten av 90-tallet. Egentlig så var på en måte Marathon 2 en av de største innvirkningene på at jeg hadde lyst til å skrive om spill og snakke om spill og de tingene der da. Det er en helt fantastisk opplevelse. Og så er jeg veldig glad i Halo og Destiny. Så det har liksom fulgt meg siden midten av 90-tallet, ikke sant? Og nå ble jeg invitert. Av en eller annen merkelig grunn så ble jeg faktisk invitert til Bungie. Det er sært, ikke sant? Da sitter det 24 YouTubere og streamere fra Europa, Midtøsten og USA. Primært Europa. Men jeg sitter jo liksom da på Fireteam med Houndish og Datto, som tilsammen har liksom 1,5 millioner subs på YouTube. Så mine videoer som kommer ut da, så er jeg liksom i Fireteam med de stjernene der, ikke sant? Så sitter lille meg da, Level Up Norge. Da regner jeg med at du satt der og liksom, hey guys, comment, like, subscribe on Level Up Norge. Jeg gjorde ikke det. Nei, okay. Men det var latterlig gøy. Det var latterlig gøy. Jeg møtte Bife, som lager sånne lore, utrolig bra lore-videoer fra Destiny. Bedre lore-videoer enn Bungie klarer å lage selv til og med. Ja. Så veldig, veldig artig altså. Det kommer en del videoer fra den turen fremover nå. Den som er ute nå er om campaign. Jeg fikk spilt første story-campaign-oppdraget. Pluss da free roam på månen. Så jeg har tatt for meg de to tingene og snakket litt om det. Og så kommer det også da på andre ting gjennom helgen og på mandag. Så stort altså. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er veldig, veldig gøy. Det føles på en måte som jeg la fra meg den kritiske spilljournalisten i Norge. Dro til Bungie. Bare hadde det fett. Og tilbake. Det er første gangen jeg opplevde akkurat sånn. Jeg har vært hos Kojima. Jeg har vært hos snakket med Miyamoto, Will Wright og alt mulig rart liksom.
Men det her var første gangen jeg bare, ok, dette er hobbyspillet mitt, dette er kosespillet mitt, her har jeg vennenettverket mitt og sånne ting. Og så få spille noe som da ikke kommer før på tirsdag, det var ganske spesielt også. Og så kommer du hjem til Norge, åpner døra til leiligheten din, og der står kritiske spilljournalist Rune med armen i kors, og litt sånn, bare pass på litt nå hva du sier. Ja, ja, ja. Dette her var en betalt tur da, i tillegg, ikke sant? Bungie betalte for både fly og hotell og mat og sånne ting mens jeg var der. Jeg var ikke der lenge, det var to netter. Men det er... Og så ofte så kan man jo si da at den type turer og den type opplegg er med på å liksom påvirke de som er der til å være positive. Det skal vel godt gjøres å være mer positiv til det spillet enn jeg er, tenker jeg da. Så hvis det var det de håpet på å oppnå, liksom, så var det liksom penger ut av vinduet, kanskje. Ja, det er litt som om Knorr Lasagne skulle sendt meg til Disneyland. Det er så de får ikke smyrt av det, men ta gjerne en tur til Disneyland. Yes, jeg kan gjenta bare et lite poeng før jeg går videre, med historien, som jeg da kan få lov til å snakke om. Og det er at nå har de, tidligere så har det vært sånn at med Destiny, at du har hatt en stor utgivelse, for eksempel Destiny 1 eller Destiny 2, og så har det kommet liksom tre expansions, og så har det kommet en stor utgivelse, og så har det kommet tre expansions, og da har det gjerne vært sånn at de har ikke hatt noe med hverandre å gjøre. Det har vært forskjellige bruddstykker av en historie som ikke henger på greip i det hele tatt, laget av forskjellige folk og satt sammen av forskjellige teams og, som ikke har snakket med hverandre, ikke sant? Den største endringen de gjør med historien her er at nå har de satt seg ned, satt en creative director for hele Destiny, Luke Smith, som har overordnet ansvar for at dette skal henge på greip, og så sitter det liksom to teams sammen med hverandre, og så et writing team for den ene utgivelse, og writing team for neste utgivelse, de sitter ved siden av hverandre og snakker med hverandre. Så jeg har planlagt nå en story som skal gå over et helt år, og konkluderes da til neste sommer, hvor den ene utvidelsen avløser den andre, med naturlige liksom story-forlengelser. Da. Og det er en veldig kul greie de gjør der altså. Så jeg har håp om at dette faktisk også kan bli en del av det spillet som er dritbra. Så jeg kommer til å snakke masse om Destiny fremover, så jeg kan la det ligge med det. Men jeg har også spilt litt rann The Surge 2. Jeg vet ikke om jeg kommer til å fortsette å spille det, Carl. Jeg beklager, vi hadde en liten sånn diskusjon før jeg dro til Seattle. Stemmer. Om hvem som burde ta det. Og du hadde Zelda og andre ting, liksom. Jeg hadde Frida satt med... Astral Chain, og Nick satt med Borderlands og sånt. Så jeg installerte det, begynte å spille det, og synes det er for vanskelig. Og så jeg sliter med å komme meg inn i det, rett og slett. For vanskelig, ja. Ja, kanskje ikke for vanskelig, men mer sånn knotete, fordi det jeg sliter mest med, det er å finne ut hvordan utviklerne vil jeg skal spille dette spillet her. Hva er den riktige måten å spille dette spillet her på? For de har en del forutinntatte meninger om hvordan den type spill skal spilles fra andre spill. Og kommer inn da i et område hvor det er liksom en finne der, en der, og så er det en som gjemmer seg bak der. Hvis ikke jeg klarer å ta ut den første liksom dritkjapt, så har jeg tre fiender mot meg. Og de gjør utrolig mye damage, og jeg gir lite damage. Så den der fiender som, der... Fiender som ganger opp, det er vanskelig. Det var ganske vanskelig i The Surge også. Ja. Jeg sleit litt i starten med det første spillet. Jeg tror det jeg endte opp med å gjøre var å sette meg inn i det der limb-severing-systemet som de har, som går ut på at liksom du kan targete en kroppsdel på fiender, og så fokusere på den. Hvis du da klarer å fjerne den, så får du det armor-settet som tilhørte den delen. Ja, stemmer. Så du kan på en måte grinde nye sett da, ved å liksom ta de samme fiendene igjen og igjen. Med forskjellige kroppsdeler. Det er veldig makabert, men det er... Det funker jo. Det er en litt sånn kul, unik ting som det spillet har. Jeg tror det jeg sliter mest med er, det er å huske å bruke komboer, for det er komboer i det spillet her. Slagkombinasjoner med heavy og light attack. Blocking og guarding med directional. Altså at du skal liksom garde til venstre eller til høyre, eller opp eller ned, eller skrått ned til høyre. Samtidig du får en indikasjon da, på hvor du bør gjøre det ganske sånn, hvis du reagerer kjapt, så blokker du bra liksom. Men jeg sliter med liksom å sette meg inn i det, og få det til å sitte i fingrene, liksom. Så, ja. Så vi får se. Jeg vet ikke om jeg kommer til å fortsette å spille. Det er jo veldig synd, men... Ja, jeg tenkte jeg skulle teste det også, etter hvert. Bare så fort jeg får gjort ferdig noen anmeldelser. Så er det kanskje tid for å teste litt The Surge.
All right. Og så har jeg spilt Untitled Goose Game. Ja, oh. Ja, nå er jeg spent. Nei, det er veldig funny også. Det er veldig funny. Det er ikke, vitsen holder seg ikke igjen, så lenge liksom, synes jeg. Jeg synes ikke det er, på et eller annet punkt så blir man liksom, ja, dette her var funny. Men det er ikke så langt. Jeg har ikke rundet det. Jeg har bare spilt det en halvtime tid eller noe sånt. Men jeg har hørt at det er, i det tempo jeg spiller så tar det en 2-3 timer å komme seg gjennom da. Men plottet er rett og slett at du spiller som en gås. Du har en stealth-knapp. Du har en ta ut vingene-knapp. Du kan trykke en knapp for å si en, hva er det gåsen sier? En quack? Nei, ikke quack. Ja, det er sånn bap. Ja, det er sånn liten trompet, er ikke det? Sånn, ja. Ja, det er noe sånt. Hmm. Og du kommer da inn i et område i liksom sånn suburbia. Mm-hmm. Hvor i første området så står det en fyr, og han som vanner plen, og den planter gresskar og sånt. Og så får du en serie med oppdrag du skal gjøre da. Du skal få en våt, og så skru på kranen når han er ved siden av sånn vannspreder. Du skal ha en piknik, så du skal stjæle liksom en brødskive og en termos og alt mulig. Så masse sånne ting da. Rake sånn, the lake. Tiden. Ja. Og det er skikkelig morsomt. Jeg synes det er så kult. Det spillet her startet jo rett og slett bare som en sånn her samtale mellom utviklerne. Den har de postet en kopi av, hvor de sier liksom at de snakker bare om yes, da, hvor morsomme de er å se på, og hvor slemme de er når de liksom er ute i naturen og møter folk og sånt. Og da ble det det spillet, og det er spillet. Ja, fly rundt som en gås og er bare slem. Jeg synes det er veldig kult altså. Så ja. Og så har jeg spilt Borderlands 3. Det trenger vi ikke å snakke så mye om da, for det var jo Nick innom i forrige uke. Snakket mye om det. Stemmer. Men nei, vi spilte med begge deg. To i går. Ikke sant? Med deg og Nick hos Komplett. Så det var digg å få det spillet. Jeg har tenkt liksom at når jeg blir lei av det andre spillet som kommer på tirsdag, så, og jeg har lyst på et nytt kosespill, så tenkte jeg at det kunne bli Borderlands 3. Da, nå har jeg det, så da kommer jeg nok til å spille det sånn utover høsten en gang, tenker jeg. Det var artig. Og så har jeg spilt The Legend of Zelda Link's Awakening, men da tenkte jeg, ok, det kan du få lov til å snakke litt om, Carl. Det kan jeg snakke litt om, for jeg har ikke bare spilt det, jeg har ikke bare rundet det, men jeg har så godt som 100% av det spillet nå. Wow. Nice! Jeg har alle heart pieces, jeg har alle seashells, og nå er jeg liksom, nå har jeg lagt det fra meg, så nå skal det anmeldes. Men det er jo, som jeg kommer til å si i anmeldelsen da, så føler jeg det spillet her er en sånn der, det er et pledd, en kopp kakao og en klem. Ja. For det er liksom, det er bare kos. Det er sånn velkjent kos. Det følger den der Zelda-formeren ganske, ganske bra. Det er noen ting som er litt annerledes. Du har Mario-fiender og masse Mario-referanser og sånne ting, som er litt interesting. Og så har du litt minispill, sånn som den der kloa, som du kan fiske opp items med, og den er akkurat like kjip som kloer er i virkeligheten. Det er bare en gang i livet jeg har klart å mestre de kloene på sånn Tivoli, og da vant jeg 4 bamser. Wow, det er bra gjort. Men det var det ene året. Jeg var en gud i klomaskin det ene året. Ja. Hvor mye penger sånn brukte du før du fikk de 4 bamsene? Ja, det var ikke så mye heller. Ja, ok. Great. Jeg tror det var sånn, for det var 10 kroner per gang. Og så tror jeg kanskje jeg brukte sånn 50-60 kroner, så det var ganske bra. Ja. Og endte opp med å ta med alle de 4 bamsene på skolen dagen etter og gi det til jenta jeg var litt forelsket i. Oi, oi, oi. Det var ikke bare én, det var 4 bamser, så jeg bare drasset de med meg. Og bare lempa de i fangen og sturte ikke å si noe. Det er sånn, her, ta en bamse, ta alle. Har du bamser, har du lyst på det, det er ikke så farlig for meg. Tilbake til Link's Awakening. Det er jo utrolig charmerende, først og fremst. Bare verden er sånn fargerik og fin, musikken er flott. Det har, jeg får mange assosiasjoner til Link to the Past, og Link Between Worlds og de top-down Zelda-spillene. Det er jo veldig galt med de. Det er mer fokus på hopping, for du får en sånn der hoppe-item ganske tidlig, som gjør at du liksom kan hoppe gjennom hele spillet, og det bruker du jo. For alt det er verdt. Og du kan kombinere det med andre abilities og sånn, og det er ganske kult. Så
Det virker som et sånt Zelda-spill hvor de hadde mye overskudd og mange gode ideer og sånn. Mm. Jeg har lest at det er inspirert av Twin Peaks, som også er litt interessant, for det er jo en veldig sånn koselig, varm, enkel historie, egentlig. Men med en litt sånn melankolisk undertone også, som kommer mer frem etter hvert. Så det er et veldig, veldig kult spill. Jeg synes det er kjempebra. Det kommer til å få en høy score. Det gjør jo ofte Zelda-spill, men jeg synes det er fortjent. Mm. Så jeg tror det tok meg en... kanskje sånn 15 timer å spille gjennom det. Hmm. Ikke så galt da. Så det er jo... Mm? Det er ikke så galt. Nei, det er ikke så verst. Mm. Det er liksom, man får inntrykk av at det kanskje er litt sånn lite og kompakt, men det er jo det. Verden er ganske liten. I hvert fall satt opp mot andre Zelda World Maps og sånn. Men de har gjort så mye ut av det. Hmm. Det er så mye overalt. Det er sånn massevis av små hemmeligheter og små ting å finne. De har liksom tatt, de har presset veldig mye inn i veldig lite. Mm. Og det er kult. Og det er liksom kanskje et tegn på at de... gjorde veldig mye ut av Game Boy back in the day. For det var jo opprinnelig et Game Boy-spill, det her. Hvor de hadde ganske lite plass og veldig lite å jobbe med, men de gjorde veldig mye ut av det lille de hadde. Og det er ofte, sånn, ofte oppskriften på, en, på bra design av spill, hvor de må liksom jobbe seg hardt rundt begrensninger og sånn. Mm. Og det er kult at de på en måte de har lagt til noen nye ting, liksom Dungeon Maker og sånne ting, men stort sett altså, er det samme spillet, og det er fortsatt bra i 2019. Mm. Og det sier litt om kvaliteten på det spillet da. Så jeg hadde jo ikke spilt originalen før, så det var jo mitt første møte med Link's Awakening. Det er det samme her også. Jeg har heller ikke spilt originalen. Nå startet jeg å spille det med sønnen min, da, og vi koste oss veldig. Det var sånn ordentlig koselig, og han spilte jo starten, og så kom vi inn til Mysterious Forest, og da ga han meg kontrolleren. Ja, ok. Så... jeg har ikke kommet så mye lenger enn det, men dette er et fint sånn starting-spill, hvis man er litt sånn nysgjerrig på spill, eller litt ung, eller liksom ikke har spilt så mye før, så er det et veldig fint spill å starte på. Det er liksom enkelt, det er ikke noen kompliserte controls. Det er på en måte bare gøy. Mm. Men også ganske sånn, jeg vil ikke si at combaten er så vanskelig, men det er en del puzzles, spesielt senere i spillet, på litt sånn late game dungeons og sånn, som er litt tricky. Jeg var litt sånn semi-stuck et par ganger, og det er ikke så mange Zelda-spill jeg blir liksom stuck i. Så noen av de puzzles på slutten er litt tøffe. Mm. Men sånn, bare for å si noe om den dungeon makeren da, så har det vært litt sånn spekulasjoner om, er dette her Super Mario Maker, men for Zelda? Og det er det ikke. Det er på en måte bare du får ferdig oppsatte rom, og så kan du organisere hvor de er, og så får du ting som er inni. Hmm. Sånn, hvis det er en skattekiste i rommet, så kan du åpne den. Hmm. Og hvis du, så får du sånne challenges underveis, om man liksom lager et rom som har de kistene, lager et rom som har så og så mange nøkler, sånne ting. Og da får du rewards i spillet da, for å gjøre de. Skjønner. Så det er litt kreativt, men det er ikke et sånt... jeg vil ikke kalle det et sånt makerspill. Det er bare en litt sånn artig sideting man kan gjøre hvis man vil. Hmm. Og som man må gjøre hvis man skal få alle hjertene, sånn som jeg vil ha. Ja. Så det ble en lang session med bygging mot slutten. Så ja, det kommer en anmeldelse. Jeg kommer til å gjenta mye av det jeg sa nå, men skal prøve å gå litt mer i dybden på hva jeg liker med det spillet her. For det er ikke så mye jeg ikke liker. Det er bare kjempekos. Mm. Mm. Så kan jeg også nevne veldig kjapt at jeg i går, mens vi drev og tullet rundt hos Komplett, så testet jeg veldig kjapt Mario Kart Tour. Tour, ja. Mario Kart Tour. Det er mulig jeg kommer litt tilbake til den nyhetsspalten, men vi kan da for så vidt ta det nå også. Ja, ja, det er up to you. Jeg spilte det bare en halvtime sti. Mm. Jeg har sett det om 3 minutter. Ja, du kan si hva du synes om selve spillet, så kan vi snakke litt om de andre tingene i nyhetsspalten, kanskje? Ja. Ja, det kan jeg gjøre. Jeg testet jo bare et par races. Og det var jo Mario Kart, sånn sett. Det var uvant å bare liksom swipe for å styre. Jeg har alltid den der drift-moden, og den tok litt tid å vende seg til, kjenner jeg. Ja,
Jeg prøvde det litt før i dag. Fikk installert det, og så fikk jeg kjørt tutorialen, og så i dag jeg skulle kjøre et faktisk race, så krasjet telefonen min. Men ja. Jeg klarer ikke helt å... Han er litt rar, den driftingen. Han er da. Det funker jo veldig bra på konsol, når du velger når du skal styre og når du skal drifte, på en måte. Ja. Men det er litt vanskelig å gjøre det på mobil. Så jeg endte opp med å sette på gyro-funksjon, for å kunne svinge med gyro, og så i tillegg drifte med touch. Og det funket litt bedre, men jeg fortsatt ikke helt finner liksom, det perfekte kontrollsystemet her, da. Men ja, det er sikkert dette her vi kommer tilbake til senere, men jeg merker jo at det følger jo veldig den der kjipe mobilspilloppskriften. Og jeg har ikke fått noe mas om å kjøpe noe ennå, men jeg vet det kommer. Og du får jo sånne rewards, du får sånne razors og buffs og sånn gjennom sånne pipes hele tiden. Og jeg bare, det lukter så lootbox lang vei. Og det er litt sånn trist å se det fra liksom et offisielt Nintendo-spill. Jeg tenker vi kan ta den diskusjonen litt nå, ja. Og så ja. Siden ja. Vi allerede snakker om det. Fordi dette spillet her, også disse pipesa, gir jo rewards. Du kan også kjøpe rewards fra de pipesa med rupees. Og rupees kan du kjøpe for ekte penger, i liksom, fra små til store pakker, som koster liksom mer og mer, da. Det er kosmetikk, liksom. Det er nye gliders og wheels og skins og sånne ting, liksom. Man må ikke bruke pengene, men det er der. Jeg synes det er litt kjipt. Og i tillegg, av en eller annen ufattelig merkelig grunn, som jeg ikke forstår, så har det et abonnementsopplegg også, hvor du betaler da $5 i måneden, og det du får tilbake er, du låser opp 200 CC, og så får du noe, en gang i måneden, så får du noe sånn gold items, sånn sikkert gliders og wheels og sånt det også, men sånn okay. spesiell kosmetikk da, som du bare får hvis du abonnerer. Hvorfor skal du betale $5 i måneden for det, tenker jeg? Altså, det virker som det er bare lagt inn i tilfelle noen velger å gjøre det, og mange gjør sikkert det da. Ja, det virker som de liksom tenker at dette er sånn Mario Kart MMO, ja. Hvor du skal spille det online over lang tid og abonnere for å kunne gjøre det og få features, og det er sånn, det er ikke interessant for meg, ass. Nei, de skal jo legge til faktisk multiplayer. Sånn som det er nå, så kjører du bare mot tidene til andre i multiplayer. Altså, du kan ikke faktisk kjøre mot andre i real time. Det skal de jo legge til etter hvert, så det kan jo hende at de ser på det litt på den måten. Kanskje det kommer en banecreator etter hvert, kanskje det kommer flere verdener, flere baner, og flere racer og karts og alt mulig rart. Da. Så det kan jo hende. Men jeg forstår ikke den helt. Altså. I hvert fall ikke når den kommer da, noen dager etter Apple Arcade, som koster akkurat det samme i måneden, og da får du liksom, gudene vet hvor mange spill, og alle er bra, og ingen av de har mikrotransaksjoner, eller annonser, eller abonnement, eller noen ting, liksom. Nei, så sant. Kommer dette nå, liksom. Ja. Har ikke alle Nintendo sine sånne mobilspill nå har vært et mikrotransaksjonshelvete? Ja, nesten, men ikke Mario Run. Nei, ok. Mario Run var, det sto in-app purchases, men det betydde var at du kunne laste inn en demo, og så kjøpe spillet. Ok. Jeg hadde litt håp om at Mario Kart skulle være sånn, men tydeligvis ikke. Nei. Så det var litt skuff. Men kan jeg legge til noe her, for jeg glemte å være et spill, eller var egentlig en ting jeg glemte å snakke om, når jeg holdt på. Og det var jo Apple Arcade, for jeg har testet massevis av de spillene som var der. Jeg skal ikke snakke om alle de, jeg har lagt ut en anmeldelse hvor jeg har snakket litt om tjenesten og sånt på YouTube-kanalen vår. Men det er ett spill jeg har lyst til å trekke fram, og det er Sayonara Wild Hearts. Og dette er jo fra det svenske selskapet Simogo, som er et av mine aller, også et av de spillselskapene på mobil jeg liker aller best. De har lagd The Airwalk, de har lagd Beat Sneak Bandit, og de har lagd Device 6. Og alle de tre spillene er jo helt forskjellige fra hverandre, og det er også, Sayonara Wild Hearts er jo helt forskjellige fra de tre spillene der. Så de eksperimenterer og holder på og koser seg, ikke sant? Og det føles så godt å spille det spillet der. Det føles så godt at jeg sannsynligvis kommer til å kjøpe det også på PlayStation eller Switch, og spille det der også, for det er et eller annet med. Og så det vekker litt den der samme følelsen som Tetris Effect gjorde i meg. Den der kombinasjonen av gameplay og musikk, som er helt nydelig også. Ordentlig, ordentlig gledesbombe av et spill, det der også. Jeg tenkte ikke å spørre deg, for jeg har jo ikke iPhone.
Nei. Jeg er jo Android. Så om du tror at det kan være bra på konsol, for jeg ser det er på Switch. Jeg tror det er kjempebra på konsol også. Ja. Dette er vel som dette, altså det er et gameplay her, sånn Endless Runner inspirert gameplay, hvor du skal skifte lanes, og så skal du liksom trykke på riktig tidspunkt, og det er gjerne da i takt med musikken også, for å gjøre forskjellige moves og sånne ting. Men det er massevis av forskjellige verdener, og de er veldig forskjellige fra hverandre, og det introduseres hele tiden nye gameplay-mekanikker fra bane til bane, som er mer sånn kreative. Altså det er ikke noe komplisert å sette seg inn i det, men det er, shit, du kan gjøre det også, liksom. Men det er først og fremst for meg da, en sånn opplevelse for sansene, liksom, hvor du sitter og bare koser deg med musikken og fargene og hvordan det ser ut, liksom, og føles å spille. Og det er overførbart til alle plattformer for meg da. Apropos, du nevnte Tetris Effect. Jeg har jo fått det Tetris Effect de siste ukene av å ha spilt så mye Monster Hunter. Ja. Ja. Så jeg endte opp med å drømme om Monster Hunter om natta. Ja. Nesten hver natt. Ja. Så det, noen spill gir meg det, ass. Mm. Verste av de jeg har fått er Catherine. Da jeg spilte Catherine på PS3. For det gameplayet er så intenst, hvor du skal klatre opp den der tårnet. Og du er så anspent hele tiden. Det bare rant over i alt. Nå skal jeg ta på meg Freud-barten. Og bare, det er jo en stor baby der også ved det tårnet, Carl. Det er jo det. Mm. Det var ikke kan den jeg drømte om, da, men du kan godt tolke det på den. Du kan godt tolke det dit. At det er min biologiske klokke, dette her. Nå har jo Rune vært vekke i en hel veke. Så da har han selvfølgelig en serie å anbefale. Ja, jeg kunne ha anbefalt opp til flere, fordi jeg har sittet da liksom 13 timer på fly, to ganger, 26 timer på fly, nesten da, 25 timer cirka. Og det var bare på tilbakeveien jeg kunne spille Apple Arcade, så jeg fikk sett utrolig mye TV-serier. Blant annet så jeg When They See Us. Ja. Det er litt flaut å sitte på fly og nesten begynne å grine, liksom. Men den var sterk også. Ja, fy faen. Ja, jeg fikk sett ferdig Breaking Bad, så den var liksom helt unnagjort nå. Nice. Men den serien jeg tenkte å anbefale, det er en serie som jeg mener er helt ufattelig viktig. Den heter Unbelievable, og er på Netflix. Og dette handler om en veldig stygg sak fra virkeligheten, hvor basert da på en artikkel som sto på ProPublica i forbindelse med noe som kalles The Marshall Project. Og historien, saken heter The Unbelievable Story of Rape, og handler om en ekte sak hvor en ung jente blir dømt for feilaktig informasjon til politiet. Og så hun anmelder først en voldtekt, og så trekker hun anmeldelsen og sier at det ikke skjedde, at hun fant det på, og så blir hun tiltalt og dømt for falsk forklaring til politiet. Og så viser det seg senere da, At i liksom de omliggende distriktene så herjer det da en voldtektsmann som har samme modus som det hun fortalte om først. Og så handler disse sakene om etterforskningen og så videre. Det er, også, dette er jo et tungt tema, men nå er det sånn at dette er et stort, stort problem med ekstremt høye mørketall. Dette skjer mange flere enn det som er offentlig kjent. Det er lav tiltaleprosent og domsfellelse i den type saker, fordi det er et også vanskelig å bevise alle de tingene der. Det er ikke alle som har kamera stående på alle rom for å finne ut. Ikke sant? Sant? Så, ja, det er så vanskelig å ha håndfaste bevis i mange av disse sakene, og da blir det ord mot ord. Mm. Ikke sant? Mm. Og i tillegg, så i hvert fall som mann, da, det å på en måte... Og så alle vet jo hvor fælt at dette er dritfælt, men å virkelig føle det på kroppen, og virkelig liksom forstå hvordan det påvirker de som rammes, og så videre, det er liksom litt sånn abstrakt ting da. Det er ikke sånn, det er litt vanskelig å få tak på hvor ille dette er, og hvor mye det påvirker livene til de det gjelder, og sånne ting. Og det denne serien her gjør veldig godt, det er å flytte det litt tettere. Altså du får en bedre forståelse, rett og slett, av hele den greia her. Og det er veldig godt eksemplifisert av de to første episodene, hvor den første så får du da hun unge jenta,
som er spilt av Kate Endeavor forresten, som også gjør det veldig bra i en annen serie som heter Booksmart. Hvor det først da kommer en politimann på åstedet og stiller alle de riktige spørsmålene og sånt, og hun svarer klart og tydelig med liksom frist i minnet de tingene der. Og så kommer da den offisielle liksom detektiven på saken og stiller alle de samme spørsmålene en gang til, og da begynner hun å bli liksom, altså han er litt mer kritisk da, til hva hun sier, så hun begynner å bli litt sånn usikker, og så dagen etter så er hun på politistasjonen, og da kommer det enda en etterforsker, som stiller alle de samme spørsmålene en gang til, og så må hun settes ned og skrive ned en forklaring på hva som har skjedd, og til slutt så er det liksom noen punkter da, som spriker litt i forklaringen hennes og sånne ting, som ender opp med at de presser henne til å si det ikke skjedde. Og hun tviler på seg selv også, ikke sant? Fordi, ja, det er gått litt tid og masse spørsmål og sånne ting. Og så ser du da i neste episode en ny sak, nye etterforskere, som behandler det riktig, og som liksom forklarer at etter en sånn traume som dette her, så kan detaljene være uklare, noe av det vil komme tilbake i bruddstykker, ta det med ro liksom, bare fortell det du husker, og så videre, og ikke presse på den samme måten. Så når du setter de to episodene opp mot hverandre, da, så tror jeg du får et veldig vanlig problemstilling i denne typen saker. For dette må behandles på en veldig spesiell måte for å få fram korrekt informasjon. Jeg synes det var interessant. Så er det, en veldig fæl, men også spennende serie. Altså det er en etterforskningsserie og sånt. Den er godt laget og godt spilt. Toni Collette og Merritt Weaver spiller hovedrollene som etterforskerne er. Veldig bra. Det er interessant hvordan sinnet av det prøver å beskytte seg selv mot traumatiske hendelser. Menneskehjernen er en rar plass. Her kommer Det var jo en State of Play nå på tirsdag, hvor Sony fortalte om hotte nyheter til PlayStation-brandet sitt. Den største nyheten av dem alle der var jo selvfølgelig The Last of Us Part 2, som fikk utgivelsesdato 21. februar. Og en helt ny trailer, hvor de viste fram masse ting som ikke har vært vist fram før. Det var jo varslet på forhånd dette her, så det satt jo massevis av folk og fulgte med på dette her. Jeg synes det spillet der også, det ser så bra ut, og det har jeg etterkant da også sagt at det er det lengste og største spillet Naughty Dog noen gang har lagd. Mm. Jeg blir litt sånn, jeg har lyst til å spille det spillet der nå, egentlig. Mm. Jeg har med vilje ikke sett den traileren, nå vil jeg ikke se mer, jeg vil bare spille da, gimme. Ja, jeg skjønner det så godt. Det var jo en ting som ble avslørt i den traileren som jeg skulle så gjerne ønske de bare hadde spart. De kunne bare spare det, du trengte ikke å si det. De hadde lagt seg på et løp nå på de andre trailerne de har gitt ut, som var godt nok, synes jeg da. De burde bare spart det. Jeg tror alle som har sett den, og gidder jeg ikke nevne det, siden du ikke har sett den, Frida. Nei. men jeg tror alle som har sett traileren skjønner akkurat hva jeg snakker om. De burde bare ha spart det, altså. Det var unødvendig. Ja, jeg er litt enig. Men jeg blir litt overrasket også over utgivelsesdatoen. Fordi for meg så har det spillet her virket som et sånt, det kommer aldri, for det er så langt unna. Det er sånn, jeg orker ikke å tenke på det engang, for det er så langt unna. Men så er det under et halvt år til det kommer nå. Ja, det er faktisk det. Og det er litt fett. Jeg tenkte liksom, hvis det kommer i 2020, så er det sånn høsten 2020, tenkte jeg. Men det er pokker ikke langt unna, ass. Det er en snau uke etter 4-årsjubileet vårt. Ja, det er det. Kanskje vi har fått anmeldekode på jubileet vårt. Det kan hende, jo. Nei, det så latterlig bra ut. Det var jo flere nyheter på den State of Play-en der som har skapt litt bølger i etterkant. Først og fremst da kanskje det glimte vi fikk se av Call of Duty, Modern Warfare, hvor det sto med bitteliten skrift at survival mode til Spec Ops-delen av Modern Warfare vil være eksklusivt på PlayStation 4 i et helt år. Da gikk jo internett bananas. Det er just, Jesus Christ, herregud. Det er så tull, altså. Hva vil det si survival-moden?
Nei, altså, utviklerne har jo i etterkant av Infinity Ward gått ut på sosiale medier og sagt at dette representerer 1% av den totale spillopplevelsen. Altså det er et eget mode da, i Spec Ops-delen av spillet, som ikke da vil være tilgjengelig på noen andre plattformer enn PlayStation 4. Men ok, for det er da at det er et år, sant? Og det er da som er så dust, for Call of Duty kommer ut hvert år. Så i da, da tidspunktet, det er da plutselig blir tilgjengelig på andre plattformene, så har det kommet et nytt spill. Ja, ja. Så, ja. Nei, det er jo de folkene fra Infinity Ward som var ute og uttalte seg. De sa jo, en, at det representerer en veldig liten del av hele pakka, liksom. To, at det er synd hvis dette her tar fokus bort fra det de liksom, altså, de legger sjela seg dette her og mener de har laget et veldig bra spill, og det er masse andre ting her å ta tak i og sånne ting. De leier seg da, for at folk er sinte. Og tre, beslutningen ble tatt langt over hodene til Infinity Ward, ble sagt. Selvfølgelig, ja. Det er jo Activision dette her. Og jeg er jo ikke overrasket, og så er det også da at det er liksom to ting. Jeg er enig i at, ja, dette er en liten ting jeg henger seg opp i, men jeg er litt imot, på en måte, prinsippet synes jeg er så dumt. Og det andre er at hvis det her var bare en filleting i spillet, så ville aldri Activision og PlayStation gått med på, ok, vi har dette her som en eksklusiv ting. Det betyr at det er en viktig nok ting til at Activision har betalt for at det skal være, eller, hvor går betalingen her? Ja, men dere skjønner hva jeg mener. Ja, Sony har betalt Activision penger. Men dette her handler jo om optics. Altså dette handler om en følelse man ønsker å gi PlayStation-spillerne, altså fra Sony da, om at hvis du kjøper vår versjon, så er det den komplette versjonen. Og uansett om det er en liten eller stor del av spillet, så er ikke det så viktig, tror jeg da. Jeg tror bare de vil ha noe hvor de sier at det er bare på PlayStation du kan spille dette her. Ja, ja, jeg kan se den. Ja. Ja. Så det er ren marketing. Det er jo det. Men det er jo kjipt for alle som ikke har en PlayStation. Yes. Jeg liker ikke det der også. Vi fikk også vite at Civilization 6 kommer til PlayStation 4, og umiddelbart etterpå fikk vi vite at det også kommer til Xbox One den 22. november. Riktig. Det er jo kult at det er tilgjengelig, men i utgangspunktet ikke et spill jeg har lyst til å spille på konsol. Nei. Kjenner jeg. Nei. Det er et PC-spill for meg. De har jo tidligere gitt ut Civilization-spill på konsol, hvor de har justert en del på kontrollsystem og sånne ting for å gjøre det lettere å spille det med en håndkontroller. Så de har nok gjort en del jobb her også. Det er sikkert derfor det har tatt såpass lang tid også, vil jeg tro. Altså, de har jobbet med... Ja, det har de helt sikkert. Men jeg bare merker at liksom, uansett så er det... Det er litt som å bygge en Mario Maker-bane med da, en sånn Switch-kontroll. At det er ikke det samme som å bruke touchscreen. Nei. Det er umulig å få det like smooth. Så jeg har litt følelsen av at det gjelder her også. Ikke for å være veldig negativ før det har kommet, altså, men jeg bare, liksom, det er så PC, den ser det for meg. Ja. Jeg skjønner det, altså. State of Play ble også innledet av en helt ny trailer fra et helt nytt spill, som heter Humanity. Det kommer da fra Tetris Effect-utviklerne, Enhance. Og det så funky ut, altså. Ja, det så ganske kult ut. Jeg ble sittende, jeg satt i sofaen her med Nick, som skulle låne sofaen, fordi vi skulle til komplett dagen etter. Og vi satt og var litt sånn her, oi! Hva er det her for noe? Så ble vi bare mer og mer forvirret jo lenger den traileren gikk. Det var jo bare masse små mennesker i forskjellige farger. Så det virket at du skulle lede dem i forskjellige retninger. Det var litt sånn lemmings, kanskje? Ja. I hvert fall sånn jeg tolka det. I starten så virket det som en tech-demo. Jeg husker sånn i gamle dager, når de viste frem nye konsoler, så gjorde de det gjerne med sånne tech-demoer som bare viste «Se hva vi får til nå!» Blant annet var den berømte Bade-Anna. Det var vel før, var det PlayStation 2 eller 3? Nå husker jeg ikke hvert da. Hvor det bare spånet liksom en Bade-Anna, og så 10 til, og så 1000 liksom. Det var bare så mange Bade-Anner, og de kunne være samtidig, og alle bevegde seg uavhengig av hverandre og sånne ting, og så ble det sånn, se hva de får til. Og så var det ikke GameCube som hadde 128 Mario-er? Ja. Som skulle vise at du kunne ha så mange Mario-er på skjermen. Ja. Nei, for det begynte meg litt om det da, den der sånn, en folkemengde med individer som beveger seg uavhengig av hverandre, det er en sånn fremskritt i teknologien, ikke sant? Men jo mer vi så i traileren, jo mer fikk vi jo se av faktisk gameplay, hvor du hadde for eksempel på slutten her, så sto de liksom på toppen av et tårn, rundt en firkant,
med gønnere, mens da de andre hordene kom og klatret opp for å prøve å ta de, liksom. Ja, det ble plutselig litt sånn dark. Ikke sant? Så tydeligvis sånn der last man standing-konsept, ikke sant? Mm. Så, ja, men det så funky ut. Det så veldig funky ut. Og så tenkte jeg bare nevne også Arise, som også ble vist frem der, og det bare umiddelbart sånn, ja, dette vil jeg spille. Det var jo veldig journey da, veldig journey, ja, til og med den der, komme over en åskam og se det fjellet i det fjerne som du skal til, ikke sant? Mm. Akkurat det samme som journey. Ja, det var journey featuring julenissen, på en måte. Ja. Det var da en sånn mann med skjegg, langt hvitt skjegg, som skulle navigere, men det var utrolig pent. Kjempepent. Så, og med en sånn strøk av noe litt sånn skummelt. På en sånn scene der hvor det var masse sånne svarte skapninger som sto i veien for deg, liksom. Mm. Så ja, det er jeg gleder meg til å spille. Det kommer 3. desember. Vi har allerede snakket om Mario Kart Tour, så den hopper vi over. Men jeg vil nevne at i helgen får vi se hva TV2 sin store e-sportsatsing er for noe. De har sine første sendinger da, fra ESL One New York på lørdag klokka 18.30 og søndag klokka 19 på TV2 Sumo, hvor da blant annet Rain og Face er i aksjon. Det er semifinalen på lørdag. Face blir spennende. De har jo de har nettopp kjøpt opp Cold Zero, da. Det tror jeg skjedde i natt. Alright, det lager jeg litt. Nei, da, jeg tror det var da jeg hørte fra Petter i dag tidlig. Da laget har vært, de har mistet litt. De har mistet Guardian, han er flyttet til, han er byttet lag, og så de har litt få spillere nå, så vi får se hvordan det går. Det blir spennende. Det blir kjempespennende, og TV2 har jo ansatt, ikke en hel haug med folk, men nøkkelfolk da. Programledere og kommentatorer og eksperter og prosjektledere og sånne ting, og skal satse på e-sport, og dette er det første da. Så jeg er veldig spent på hva du får til der. Gleder meg til å se det. Ukens, ja, ukens spørsmål. Kommer Rune sin stand-up på DVD, eller? Ukens, ja, ukens, jeg selger jo et guttenavn. Hva er det du spiller, Karle sitt? Hvilket språk snakker Frida egentlig? Hvorfor er Mario rødlegge? Og vi begynner denne vekos, uken og uke og veko er vanskelig å velge, men denne vekos spørsmål og svarspalte med spørsmål fra Jon Magnus Hansen som spør. Nå er det viktig at dette er ikke kun rettet mot dere, men også andre anmeldere. Ofte og oftere opplever jeg at jeg leser en anmeldelse hvor karakteren som gis er 8 av 10. Blant deres siste anmeldelser så er 8 av 15 anmeldelser gitt karakteren 8 av 10. Dette er da Astral Chain, Ten Little Lies, Man of Medan, Dark, Dauntless, Super Mario Maker 2, Cadence of Hyrule og Bloodstained. Er det for lett å plassere et spill i 8 av 10-kategorien? Er det kanskje litt safe? Jeg skjønner spørsmålet, fordi ja, jeg har tenkt på det selv flere ganger, at liksom, ja, det er mange spill som får 8. Og noen ganger så tenker jeg sånn, det er kanskje litt kleint hvor mange ganger jeg gir den karakteren. Samtidig så får jeg den der, men jeg kan jo ikke trekke den opp eller ned hvis jeg ikke mener at den skal opp eller ned. Mm. Så den er litt tricky. Jeg er ganske klar på at når jeg gir 8 av 10, så er det fordi, og det er egentlig alle karakterer jeg gir, er det fordi jeg mener det spillet fortjener den karakteren. Mm. Og 8 av 10 er jo den der terskeren hvor et spill blir virkelig bra da. Mm. Hvor du liker det skikkelig godt. Og så det er ikke bare et spill med mange gode ideer som kanskje funker litt, men ikke helt. Eller også, når du er på 7 og 6 og nedover, så begynner du å trekke ganske store ting da, i spillopplevelsen. Men når det er skikkelig bra, så fortjener det liksom en 8 da. Ja. Man kan liksom ikke nekte for det. Nei, fordi det er noe med den 8-eren hvor 9 er mye høyere, og 7 er en god del lavere. Mm. Så det er en del spill som havner der, og det er også fordi, som vi har snakket litt om før, at vi anmelder jo, vi prioriterer å anmelde de spillene som vi tror kommer til å bli bra. Ja. Så vi er jo ikke en sånn kanal som med vilje graver opp noe drit for å anmelde det, og så bruker tid på å snakke om at det er drit. Så sånn ideelt sett så hadde vi anmeldt flere spill på, for en bredere skala, liksom. Mm, absolutt. Men det vi må gjøre for å kunne anmelde det som er relevant da, og spennende, det er å nedprioritere det som ikke er så bra. Mm. Det er jo når jeg spør og liksom, foreslår hva jeg kan anmelde, så det er jo enten spill som jeg sier at dette har jeg lyst til å spille uansett, og kan da slå liksom, to flåger i en smekk.
Altså det ting som for eksempel Rune sier, dette et spel som jeg tror nok for deg, Frida. Og da det sannsynligvis nok for meg. Og da synes jeg som regel er bra også. Så det det litt da. Altså det kommer jo massevis av bra spill hvert eneste år, og ikke bare, ikke se på spillmediet som en ting, men se på alle sjangerne liksom, alle sjangerne du har der. Innenfor hver sjanger så kommer det alltid noen få spill som er kjempebra da. Og vi anmelder jo bare en brøkdel av de spillene som kommer ut. Jeg sitter jo og tester massevis av spill, en time eller to liksom, for å se om det kan være noe jeg mener det verdt å anmelde. Mange av de spillene, jeg vil si kanskje de fleste av de spillene jeg tester på den måten, ender jo ikke opp med anmeldelse. Og det er jo gjerne fordi jeg føler på meg at dette er på vei mot en sekser kanskje, eller en femmer eller et eller annet, og tenker at det er mer verdt å bruke tiden min til å finne spill som jeg mener det er verdt å anbefale for folk da, som er bra liksom. Så det blir jo en slags prioritering vi har gjort. Jeg vet ikke hvor riktig den er. Burde vi kanskje brukt en større andel av tiden vår til å grave oss gjennom spill som ikke er superbra da, for å kunne ha et større spennvidde i karakterbruken vår, eller er det fakt av oss? Det blir litt kunstig også nå, for jeg tenker at med det som kanskje kan være viktig er å dekke de spillene som sannsynligvis er interessante for mesteparten av de som ser på. Ikke at vi har jo hål. Da vet vi massevis. Ja, det er definitivt. Så det er ikke sånn at vi liksom men vi holder oss jo til de, på en måte, de, mange av de store titlene, ikke alle, men en del av de. Og da er det som regel brukt mye penger, og da er de som regel av en viss kvalitet. Ja, så må folk også være klar over at, at det jobber bare to mennesker på heltid i dette prosjektet vårt. Det er bare du og jeg, Carl, som gjør dette her hele dagen og hele kvelden, og ofte hele natta, helgen og sånt liksom. Vi har, vi anmelder jo ikke bare spill, vi gjør en del andre ting også, som vi må gjøre. Frida, du har tatt doktorgrad. Du er heltidsansatt på NTNU. Ja. Level Up er et sideprosjekt, et hobbyprosjekt for deg. Det virker jo ikke sånn, for du er så til stede liksom. Du er med i podcasten og lager innslag, og du er med på streams og sånt. Men dette gjør du på fritiden din. Det samme gjelder jo Nick og Svensen og Bjørn og alle de andre som bidrar til oss. De gjør jo andre ting, og er bare på deltid da. Så ja. Hadde vi hatt liksom fem anmeldere på heltid, så hadde vi jo anmeldt utrolig mange flere spill. Ja. Det er det ikke noe tvil om. Og det for meg er det da at hvis jeg skal bruke den fritiden jeg har, som ikke, når du rekner på det, så er det ikke så mange timer i veko. Så liksom hvis jeg da skal si at ja, denne veko her har jeg satt av alle timer jeg har hatt fritid til å spille et spill som jeg ikke liker i det hele tatt. Og så skal jeg bruke lang tid på å prosessere det og redigere det. Det er liksom... Det er ikke da... Selv om det er jobb, så er det sånn... Det blir en kombinasjon av fritid og arbeid. Da er jeg mer selektiv. Ja, det hadde jo vært en mer relevant ting å gjøre hvis det var snakk om et spill som det var en del blest rundt. Ja. Altså hvis det var et spill som mange var nysgjerrig på, som mange hadde, altså, hadde interesse for, da. Absolutt. Og hvis du ser på de anmeldelsene vi har hatt som har vært veldig lave i score, så har det gjerne vært sånne. Mm. Så spill som det har vært mye forventninger til, sånn som Mighty No. 9 var mange veldig nysgjerrig på, som jeg ga en 3'er, tror jeg. Sammen med Tony Hawk 5 i VG, så var det sånn der skikkelig drittspill, som mange sikkert vurderte å kjøpe, fordi det var Tony Hawk. Også sånn som Sonic Forces, som jeg lagde, Frida, jeg lagde en kjempelang anmeldelse, og det var jo litt fordi det er Sonic, og det er gøy. Men også fordi liksom, her har vi muligheten til å virkelig bare grave oss ned i hvorfor dette ikke er bra, og snakke om det. Og så er spillet relevant nok til at vi kan rettferdiggjøre det da. Så det er ikke en... Det er ikke en anmeldelse som 10 personer er interessert i å se, på en måte. Mm. Men det er litt synd at, at skalaen er veldig på den ene siden. Og det er ikke fordi... Jeg synes ikke det er fordi vi er snille. Det er fordi spillet vi velger er bra. Mm. Jeg er enig i det også. Nå sitter vi jo... Sitter vi jo liksom litt på feil side av det bordet da, og evaluerer oss selv, men vi føler jo ikke at vi er for snille. Vi gjør jo virkelig ikke det, altså. Nei, jeg gjør ikke det. Altså. Jeg håper liksom det svaret her er godkjent av folk, fordi jeg skjønner veldig godt hvorfor folk legger merke til det og spør. Mm. For det er jo åpenbart at vi gir mange høye scores. Mm. Men hvis folk, synes vi er for snille også, så bare gi beskjed. Vi er åpne for sånn type
tilbakemeldinger, bare for, liksom, for å finne et måte hva folk syns. Jeg vet ikke, jeg. Det hender jo av og til vi får kritikk for at vi har gitt et spill 9 av 10 i stedet for 10 av 10 også, da. Ja. Ja, det vanligste spørsmålet vi får er jo hvorfor ikke 10? Ja. Og det svaret på det er jo fordi den tieren er, den er ekssepsjonelt høy. Den skal, altså det er de historisk bra spillene, de beste spillene for 10 av 10. Ja. Og den sitter langt inn å gi. Mm. Så det er ikke nok at et spill bare ikke har ting å trekke for, det må også ha ting som trekker veldig, veldig opp. Yep. Ja. Kan jeg også da legge til at dersom vi skulle havne i en situasjon hvor vi har mye mer penger enn vi har i dag, så er jo det å hente for flere anmeldelser er jo høyt, høyt, høyt på liste år. Ja. Vi har jo lyst til å anmelde mer, og vi har lyst til å større spennvidde i hva vi anmelder, og flere sjanger, og dekke hullene våre, og så videre. Så, ja. Det er sant. Det er jo det er mye forskjellig vi lager på kanalen. Det er jo liksom, vi har nyhetsmagasinet, vi har streams, vi har Let's Play-serier, og vi har anmeldelser. Og det er jo... Og podcasten, ikke minst. Og det er jo på en måte de tre tingene, som i hvert fall vi har inntrykk av at er viktigst for folk, da. Det er jo at podcasten kommer, at spilluka kommer, og at det kommer en del anmeldelser. Mm. Så det er på en måte det er de tre tingene som vi prioriterer mest, og som vi føler at er viktigst, og som vi tror andre føler at er viktigst. Godt oppsummert, partner. Yes. Men jeg håper det var godkjent svar, fordi jeg forstår spørsmålet, som sagt. I get it. Kan jeg få ta et spørsmål som er litt i forlengelsen av det? For det er også et spørsmål vi får ganske jevnlig. Selvfølgelig, okay. Og det er fra Espen Pedersen, som skriver: «Jeg lurer på hvordan det går med Buffkitten AS om dagen. Er stadig nervøs for at dere ikke kommer til å holde på i et år til.» Så dette blir en liten update da, på hvordan det går med oss om dagen. Vi har jo nevnt tidligere at vi har inngått et slags løst samarbeid med Gamer og Good Game, som også medfører ikke mye penger, men akkurat nok penger til at i hvert fall jeg kan kan senke skuldrene litt og få litt ekstra på lønna som jeg måtte ha nå, liksom. Det var ingen annen utvei for meg. Så i den høsten her så ser det ganske bra ut for oss. Og så har vi også fått til en avtale med Komplett som har stor betydning for oss. En utstyrsavtale for høsten. Fordi nå har vi den kontorplassen vår på Gamer, og det var jo grunnen til at vi var nede hos Komplett nå på onsdag. Det var jo for å fullføre siste detaljene i den avtalen vi har med Komplett. Og det kommer til å hjelpe oss voldsomt. Det at vi nå har gode PC-er hjemme og på kontoret som vi kan jobbe på, og rendre video på, og redigere på, og spille på, det betyr ganske mye for oss. Og det at vi også nå blir en del av et kontorfellesskap, med ikke bare oss, men også med gamerfolka, det er veldig bra, for vi har allerede begynt å liksom pitche ideer og fått kule ideer til ting som vi håper blir noe av, og som vi kanskje til og med kan tjene litt penger på hvis vi finner riktige aktører og sånn. Så nå kan dere faktisk flytte inn på kontoren ordentlig, for nå har dere fått dere PC-er. Nå har vi fått oss PC-er. Yes. Så det blir, nå blir det veldig sånn gamer.no-kontor hver dag fremover. Det blir kjempespennende. Ja, det gjør det også. Så det er en liten opptur nå, og det er veldig, veldig deilig. For det har sett litt skummelt ut i tider. Vi har skrapet bånd noen ganger med sånn økonomisk og sånn. Ja, jeg synes det er greit å nevne for folk at, sånn rent, og dette er et lidenskapsprosjekt for oss. Vi gjør dette fordi vi virkelig brenner for det, og fordi vi ikke føler at vi har lyst til å være noe annet sted i livet akkurat nå. Dette er det vi har lyst til å gjøre med. Vi håper virkelig at vi skal få dette her til å gå, da. Men, snakker for meg selv, jeg går jo litt i minus, faktisk kroner og øre i minus hver eneste måned. Og det akkumuleres, ikke sant? Så i løpet av disse 3,5 årene som vi har holdt på, så har det hatt en ganske stor innvirkning på min egen privatøkonomi. Og det kan ikke fortsette veldig lenge. Så vi trenger mer penger. Det er ikke sånn, disse tingene som skjer her nå, og utover vinteren og våren, vil jeg si sikre i hvert fall drift frem til sommeren. Da. Det kan jeg garantere, liksom. Vi kommer i hvert fall til å gjøre det. Men vi må ha mer inntekter. Og noen av de tingene vi gjør nå kan lede til mer inntekter på lengre sikt også. Så vi gjør noen grep nå som er kommersielle, som er økonomisk begrunnet, men også redaksjonelt begrunnet, og et ønske da om å vokse, ikke sant? Om å tjene mer penger også.
Ja. Nå til flere. Vi kommer... Og for noen så høres kanskje litt skummelt ut, men vi kommer ikke til å selge sjela, eller selge meningene våre, eller noen sånne, sånne store fæle ting, det kommer vi aldri til å gjøre, for da mister Nei. Vi det vi er. Yes. Så ikke vær bekymret for det. Nei. Vi setter grenser på presseturen til Seattle for å dra til Bunchy, det liksom. Ja. Vi kommer ikke til å gjøre noe verre enn det. Ja. Sorry, Rune, jeg måtte bare tulle litt med den. Nei, det er helt i orden. Jeg tror hvis jeg hadde fått samme tilbudet. Bare for å legge til en ting der da. Hvis det hadde stått noe der om at Rune må mene dette, så hadde vi aldri i verden sagt ja til noe sånt. Nei, altså det, vi følger jo på en måte, i hvert fall, altså vi sitter ikke og studerer hver varsomplakaten, og liksom vi våkner opp på morgenen og bare tar en kikk på varsomplakaten og finner ut hvordan vi skal drive selskapet vårt i dag, liksom. Lukter litt på den, ja. Ikke sant? Men vi følger jo den, og der står det jo for eksempel at hvis du tar imot betalte turer, eller på en annen måte liksom får noe da, fra de du skal dekke på den måten, så skal du informere om det. Altså det er regler for hvordan du behandler det i varsomplakaten, noe som betyr at hvis du først gjør det, så må du liksom gjøre det på denne måten, da er det innenfor. Mm. Vi har alltid hatt en grense på alle NDA-er, og det har jo ført til at vi har sluttet å få spill fra enkelte utgivere på NDA-avtaler og sånne ting, hvor vi blir bedt om å ikke si dette og dette, eller mene dette og dette, eller vise frem dette og dette. Alle sånne ting som begrenser vår mulighet til å si akkurat hva vi mener er mest, vi da, vår redaksjon, mener er mest naturlig og best å si om dette spillet her, for eksempel. Alle de avtalene har vi sagt nei til. Da har da enkelte utgivere sluttet å sende oss spill og enda avtaler, fordi de vet at ikke vi kommer til å signere dem. Mm. Og en annen ting vi alltid sier nei til, og dette er sånn, dette er blitt litt sånn tema rundt omkring i YouTube og sånn, dette med å ta betalt for å lage en anmeldelse, for eksempel. Mm. Det har vi aldri sagt ja til. Og det, altså det å få betalt en tur, altså de dekker turen for at vi skal kunne delta på et arrangement, det er på en måte en ting. Men det å få penger inn på konto for å dekke noe, det har vi ikke gjort. Nei, det kommer aldri til å skje, eller? Nei, det gjør vi ikke. Det er på en måte skummy på et helt annet nivå. Ja, men da presiserer jeg da at her snakker vi om spillinnhold, altså det innholdet vi vanligvis lager. Ja. Ja. For det å lage innhold som er funda og sponset av aktører utenfor spillbransjen, det er vi åpne for, så lenge vi har redaksjonell frihet til å lage det produktet vi mener er best da. Det finnes jo noen reklamer for en kinofilm som gikk på podcasten i noen uker, som kan være et eksempel på sånne ting som vi kan gjøre, for vi synes det er gøy, og det hjelper oss. Ja. Og det er også fordi da vi ikke anmelder filmer på den måten. Nei, vi gjør ikke det. Vi snakker litt om film da, men ja. Ja. Skal vi ta et nytt spørsmål, dere? Ja, kjør på. Jeg kan ta et spørsmål her som er litt rettet til meg, men jeg tar det i kveld. Det er fra Simon Simsopp Storkersen, som skriver: hei, lurte litt på om dere kan fortelle litt om fenomenet databrille. Synes det virker interessant, spesielt da jeg merker jeg blir litt sliten av å sette foran en skjerm over flere timer, samtidig slipper litt med å få sove om natto. Jeg bruker ikke brille til vanlig, tok en synstest for et halvt år siden, hvor konklusjonen ble at jeg ikke hadde behov for brille. Er det fortsatt noe å hente i å gå til innkjøp av sånne databrille? Ganske sikker på at jeg har sett Frida i hvert fall bruke noe sånt som så ut som da, ved flere anledninger hadde satt pris på litt info. Disse brillene som jeg har, kjøpte jeg for over 5 år siden, og er det beste kjøpet jeg har gjort i mitt liv. Til info som også da nevner at Frida sitter med de databrillene nå. Ja. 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 Jeg sitter med de hele dagen på jobb, når jeg sitter foran en PC. Jeg sitter med de når jeg er hjemme og ser på en PC. Skjerm. Ikke på TV og sånt, blir lenger vekk. Disse jeg har er de standard gamer-brillene til Gunnar, som det heter. Du får kjøpt dem på mange norske forhandlere. Genialt. Fordi det som er tingen er at jeg tok nettopp en ny synstest for et par måneder siden. Jeg fikk også beskjed om at jeg trenger ikke briller. Jeg har perfekt syn. Hæ? nå ble jeg lei meg. Ja, ja. Nei, men da, selv om du har godt syn, så betyr det ikke at øynene dine ikke kan bli slitne og se på ting som er på nært hold over lengre tid. Og sånne databriller har ofte litt, bitte litt styrke. Da kan jeg merke når jeg ser på en vegg som er et stykke vekk, da sliter jeg litt mer med å fokusere. Men det gjør at øynene slapper mer av på nært hold. Hvis jeg sitter og ser på en skjerm uten disse brillene, så kan jeg merke forskjellen etter bare sånn 5-10 minutter. Da kan jeg kjenne at øynene jobber. Men med de på, så merker jeg ikke det samme.
De har også en sånn fin gul tint, som noen briller har, ikke alle. Da hjelper jo med å filtrere vekk litt av disse sterkeste hvite og blå lysene, som er mest høyintense og på en måte aktiverer hjernen mest når du snakker utifra hva jeg er ganske sikker på at jeg kan. Ingen ekspert på feltet, men det er jo da som på en måte gjør at du kanskje kan gjør hjernen mer sånn gira, som gjør at det kanskje kan bli vanskeligere å sove. Det er jo derfor du ikke skal se på skjerm før du legger deg. Og det beste er jo selvfølgelig å ha på et sånn, mer sånn gul filter. Det finnes jo på telefoner. På telefonen min har jeg en app som heter Twilight som gjør det. Du har Flux til PC som gjør litt det samme. Ja, så er det en funksjon i Windows som heter nattmodus. Ja. Og den kan du sette liksom timer på. Så du kan skru på den sånn at den automatisk kommer på, liksom gradvis, i løpet av kvelden. Da. Og det er også veldig smart. Det, så lenge du ikke redigerer farger på, i Photoshop og sånn, så er den veldig fin. Ja. Det har blitt interessant fargekorrigering. Ja, det har, jeg har glemt det en gang. Da kom jeg på dette. Hvorfor er det utrolig rare farger på det? Det er interessant, når du sitter med disse, disse brillene helt lenge nok, så merker du det ikke så godt. Så jeg har jo redigert bilder og sånt med disse brillene på. Da er jeg selvfølgelig litt mer oppspåret når jeg holder på, men når jeg tar de av, så plutselig blir alt, det blir alt veldig blått. Så jeg må nødt til å på en måte liksom roe ned øynene litt etter dag. Kanskje de som lagde Astral Chain hadde det på hele tiden, for det spillet er jo bare blått. Ja, det er sant. Det er mye blått. Helt sant. Nei, så det er helt genialt. Det gjør at jeg ikke sitter og har vondt i hodet på kvelden hver eneste dag som jeg hadde før. Det gjør også at siden jeg ikke er så anstrengt i øynene, så blir jeg mindre kvalm av spill. Hei! Så det var, jeg var litt redd da jeg kjøpte de, for de var litt dyre der og da. Men fy fader, da angrer jeg ikke på et sekund etter å ha brukt de en dag, tror jeg. Men ok, så kanskje hvis vi gir deg sånn tre lag med briller... Ja. Oppå hverandre, så kan du begynne å spille FPS og sånn. Ah. Ja, det er sånn det funker, ja. Det kan jeg teste. Ja. For science. Ja. Jeg tror jeg skal bare klippe ut den sekvensen her, og så sende det til Gunnar Optics. Ja, bare kan du ikke sponse oss med sånn triple layer. Det her må i hvert fall kalles en varm endorsement fra Frida, uten ja, at hun har fått et øre for det. Ja, det er litt at det blir litt sånn jeg snakker om Gunnar-brillene mine, men jeg har ikke noen erfaring med andre merker. Så derfor er det på en måte enkelt å på en måte, ta fra disse her. Jeg har disse veldig smale, så det er ikke noe, de er bare tynn metallrammer som er her, så gjør at det ikke er i veien for headset heller. Så jeg valgte de minste og letteste brillene, og da tror jeg også hjelper litt. Det er ikke så nominerende. Nei, sant. Og så kommer du veldig langt med det gulfilteret på maskiner også. Altså sånn, bare skru det på, det hjelper en del, altså. Det hjelper. Ja. Så det var mitt tips. Jeg ble jo faktisk anbefalt av optiker å ha et sånn type briller, bare for å, siden jeg sa at jeg sliter litt med at synet mitt blir litt sløvere på kvelden. Og da sa jeg, jeg har det. Så vet du ikke da. I'm way ahead of you, sir. Tell me something I don't know. Ja. Skal vi se, skal jeg ta et spørsmål her også? Ja, kjør på. Ja, skal vi se her, hvor var det hen? Jeg fortsetter litt i det sporet med å snakke om anmeldelser og redaksjonelle ting. Ja. For det er et spørsmål fra Harald Søberg. Han spør, i det siste har dere laget lange og dype anmeldelser. Lurer på om dere er klar over det, om det gjør dere slitne. Hvis det var hyggelig å være litt bekymret for liksom helsa vår, det setter pris på. Men ja, jeg har lagt merke til det, at anmeldelsene våre var jo i VG sånn rundt 4 minutter, som regel. Noen av de var lange. Men... Vi prøvde å legge oss på sånn rundt 4-5 minutter. Og nå er det jo veldig ofte rundt 10. Jeg gikk faktisk igjennom og så noe av de siste anmeldelsene våre, for jeg følte min ble veldig lang. De fleste vi har er i hvert fall sånn 8-9 minutter. I hvert fall 8 er et veldig vanlig. 8 av 10, 8 minutter anmeldelse. Hei! Yes. Så det er jo, mange av de er jo nesten dobbelt så lange som de var før. Og det er litt, det er jo positive og negative sider med det, synes jeg. For det første så får man jo muligheten til å... Altså, man har ikke det tidspresset på å bli fort ferdig, for det skal inn i et magasin som ikke kan være for langt, selv om det vi var veldig dårlig på å ikke gjøre det magasinet for langt. Ja, hadde dere et lengdekrav på det? Altså, i starten skulle Level Up være et 20-minutters
program. Ja, det ble jo ofte over en time langt, så vi var utrolig dårlige på det der. Men, nei, men det er litt befriende da, å ikke tenke på lengde på den måten. Fordi da kan man si mye mer, man kan gå mer i dybden, man kan lage noe, i hvert fall jeg føler jeg kan lage noe som jeg er mer stolt av i ettertid, og som kan stå mer på sin egen vei. Fordi det er noe annet, synes jeg, med en video som står alene enn et innslag i et program. Så jeg føler i hvert fall et sterkere press på at videoen må være bra. Den ene videoen må være så bra den kan bli, fordi det er den folk ser på. Det er ikke en liten del av noe større. Og så er det jo også, jeg vil si det er en slags myte da, at korte anmeldelser er lettere og kjappere å lage. Fordi hvis man må forholde seg til en, si 4 minutter da, sånn som vi ofte måtte i VG-tiden, så sitter du med den samme mengden med informasjon som du har lyst til å formidle da, i en 10-minutters eller 12-minutters anmeldelse, men du må prioritere og spisse og skrive om og justere masse for å få det her til å bli liksom en god anmeldelse på 4 minutter. Så faktisk, jeg mener det er lettere å skrive seg ferdig, og så redigere det liksom som vanlig da, og så lage den anmeldelsen, og så ser vi hvor lang den blir da. Man skriver seg ferdig, liksom man får sagt det man føler at man har lyst til å si om akkurat det spillet. Og så er det noen ganger så er det 6 minutter, andre ganger er det 12, andre ganger er det 4. Min fordel er at mine har jeg sett har vært ganske korte, det er sånn rundt 6 minutter. Men det er fordi at jeg anmelder jo mye indie-spill, som ikke nødvendigvis har like mye historie, eller mange forskjellige ting å ta tak i. Så det har på en måte vært min fordel. Men sånn jeg skriver anmeldelser på, er ikke nødvendigvis at jeg tenker, nå skal jeg skrive en som skal være 4 minutter. Bam. Jeg skriver, og så på en måte, eller skriver et langt manus, og så redigerer jeg den ned. Jeg skriver sammenhengende i en sitting. Så skriver jeg alt jeg vil, og som regel så blir ikke det endret på etterpå. Nei, jeg er samme her. Så da, hvis jeg begynner å endre på ting, så ender det med at jeg bruker samme formulering på nytt igjen. Da har jeg merket flere ganger hvis jeg driver og endrer ting, så plutselig bare sånn, dette står jo i setningen rett over. Jeg har jo skrevet 2 setninger etter hverandre som er helt like. Sånne ting gjør jeg plutselig når jeg skal begynne å edite alle ting. Og da har jeg gjort det mange ganger. Plutselig legger jeg inn en setning bare sånn, har jeg snakket om dette? Har jeg snakket om dette før? Ja, det har jeg. Da har jeg sett, når jeg har begynt å redigere ting. Så jeg skriver alt i en setting. Bam. Og så hvis den da er 20 minutter, så er det sånn, ja, da er den 20 minutter den. For da kan jeg ikke klippe av vekk ting heller. Nei. Det hender at jeg prøver å lage litt kortere anmeldelser, hvis jeg vet at vi... Fordi det å skrive de tar jo ikke så lang tid. Men det å klippe en veldig lang anmeldelse kan jo ta litt tid, hvis man skal ha veldig mye relevant video og sånn. Så det er litt mer jobb, hvis anmeldelsen er lang, sånn som Kingdom Hearts 3-anmeldelsen min på 19 minutter, det var et klippeprosjekt. Men jeg merker noen ganger når jeg prøver å begrense meg til å skrive kort, som jeg har gjort et par ganger, når vi har hatt mange spill i kø og sånn, da merker jeg når jeg sitter og klipper det sammen, at shit, det er ikke nok innhold plutselig, for jeg har blitt så vant til at jeg snakker mye mer. Sånn som i Bloodstained, som var en ganske kort anmeldelse, så merket jeg etter hvert at sånn, okay, jeg snakker ikke nok om det spillet her, jeg må legge til noe. Og da endte jeg opp med å skrive liksom et par nye avsnitt, da, og bare legge inn det, fordi jeg følte ikke det var nok. Jeg fikk en sånn her, vet du, det her kan jeg ikke gi ut. It's not good enough. Og da, du er mer perfeksjonist. Jeg havna i det sporet. Ja, du er mer perfeksjonist enn meg på sånne ting. Da. Sånn som den Apple Arcade-anmeldelsen min, der landet jeg på lørdag, liksom, så... På søndag kveld da, så satt jeg meg her, så skrev en anmeldelse og begynte å klippe det. Og så gjorde den ferdig på mandag morgen og la den ut. Det er sånn, jeg kunne ha sagt om mobilspillmarkedet generelt, om tjenesten spesielt, om alle spillene som er der, og jeg kunne gjort mye mer ut av det da. Men klarer det. Jeg klarer det å bare si, ok, det er bra nok, vi får få det ut. Ja, for jeg har blitt bare verre på det. Ja, ikke sant? Spesielt etter at anmeldelsen vår ble standalone, så tenker jeg at dette er en video som skal være på YouTube for alltid. Og alle kan gå og se den når som helst. Det er ikke et innslag i en episode på VGTV som kommer til å bli borte om en uke. Dette er for alltid. Og da, det presset, det føler jeg på, altså.
Så jeg blir perfeksjonist på videoer nå, og det har bare blitt, det begynner å bli en uvane, for det litt for mye, egentlig. Ja. Jeg har begynt å bli litt mer relaxed, tror jeg, men jeg merker at jeg prøver å effektivisere arbeidet mitt litt. Så før så kunne jeg skrive noe, eller skrive anmeldelsen, så tenkte jeg et par dager, i tilfelle det var et eller annet jeg ville endre, og så lagde jeg den. Men nå, det var sånn, skriv anmeldelsen, og så spiller jeg den, og så, så klipper jeg den, good. Og så endte jo det med det som skjedde med Astral Chain, at jeg lå våken tirsdag natt, og tenkte, dette må endres. Og da hadde jeg klippet hele greia, anmeldelsen var ferdig, så jeg endte på å skrive det om igjen. Da måtte jeg måtte fjerne, for dette lærte jeg på min skrivesiden, når jeg holdt på med masteren min. Hvis jeg skal endre noe inn i et avsnitt, så må jeg skrive hele avsnittet på nytt. Hvis ikke, så mister han den tråden. Den tanketråden som jeg har. Så da endte jeg opp med å gjøre. Måtte bare liksom bare sånn, ok, jeg fjerner hele det avsnittet her, og så skriver jeg det på nytt. Da er editet litt, det går ikke an. Så da korter jeg ting helt mulig. Det går ikke an. Jeg prøvde jo korter ned. Jeg prøvde seriøst, aktivt, å korter ned Astral Chain-anmeldelsen, for jeg tenkte den var for lang. Og jeg fikk kuttet ned 15 sekunder. Ja, ikke sant? Fra litt over 12 minutter til rett under 12 minutter. Da var alt jeg klarte å kutte. Så da det bare ga jeg opp, egentlig. Ja. Ja, det er tricky det der, altså. Ja, det er det. Jeg husker i VG, da jeg var ganske ny, så snakket jeg utrolig fort i videoer, og det var både fordi jeg hadde dårlig tid, og fordi jeg var nervøs, det var en sånn blanding. Men jeg klarer ikke å gå tilbake og høre på de videoene, for jeg snakker så utrolig fort. Og jeg snakket så utrolig tregt i mine første. Herregud, ja, ja. For jeg var jo sikker på at det var ingen som forstod hva jeg sa. Nei, sånn, ja. Mm. Så hvis du ser på for eksempel søknaden min til Level Up, så går det så tregt. Å, fy fader. Så da jeg har speedet opp jeg med årene, fordi jeg innser at jeg kan bare snakke vanlig, og så tar vi det derfra. Før så var det sånn at jeg måtte liksom aktivt prøve å snakke veldig rolig og tydelig, sånn at alle skulle forstå denne rare jenta fra Vestlandet. Så må vi jo tekste alle anmeldelsene dine også da, Frida. Ja, på bokmål. Ja. Ja. På norsk. På norsk. På norsk. På vanlig. Men en aller siste ting da, for vi kan gå videre snart. Bare en siste ting jeg har lyst til å si. Det er, hvis jeg får en idé til noe, så må jeg gjøre det. Og det er noen ganger en liten ulempe. Sånn... Så som for å ta Kingdom Hearts anmeldelsen igjen, så fikk jeg en sånn idé, kanskje det er gøy hvis jeg lager en sånn Paradise Hotel intro med da hodene til The Organization i Kingdom Hearts. Kanskje det blir morsomt? Altså, jeg tror det blir morsomt. Det blir helt sikkert morsomt. Nå må jeg bruke noen timer på å lage det. Ja. Og det, ja. De får jeg en del ganger. Mm. Altså, når ideen først setter seg, så må den gjennomføres. Og det, da kan man henge seg opp i litt ting i klippen og sånn. Men ja. Jeg har et... dere er klare for å gå videre? Ja. Jeg har et veldig bra trilemma her fra Runar Njåtun Krøyver. Oi. Krøyer. Han har to trilemmaer. Han skriver, har enorme mengder indiespill på radaren som dere stadig anbefaler, men begrenset med tid og budsjett. Har derfor et par trilemmaer til dere i håp om å finne kremen av kremen. Og hør her nå. Ja, jeg har sett det. Første trilemma. Celeste, ja. Dead Cells eller Hollow Knight? Det der går ikke, altså. Nei, det er vanskelig. Jeg ville sagt Hollow Knight, men... Jeg ville også sagt Hollow Knight. Ja, jeg har ikke spilt hele Hollow Knight, så jeg føler jeg har ikke noe å tilby i det trilemma her. Men det er så tricky, for det kommer så an på hva han er ute etter også. Ja. Fordi Celeste er først og fremst et plattformspill, med en veldig fin story. Hollow Knight er et Metroidvania, med en veldig sånn kryptisk story, som man må grave litt for å finne, men et utrolig bra design av Metroidvania. Så hvis du er glad i den sjangeren, så vil jeg si svaret er Hollow Knight. Hvis du er mer glad i plattformspill, så er det Celeste. Dead Cells er sånn, da må du være glad i roguelike-spill igjen, altså de hvor du, som er vanskelige, hvor du må starte på nytt når du dør, og så kjempe deg gjennom, men det tar mer tid igjen. Så hvis du har dårlig tid, så er kanskje det vanskeligere å anbefale. Men jeg elsker jo Dead Cells. Ja, vi snakker om tre spill som av oss har fått enten 10 av 10 eller 9 av 10. Ja. I anmeldelser. Ja. Det er sant. Mm. Så det kommer an på altså, hva du er ute etter.
Ja, det var et godt og diplomatisk svar fra deg. Litt utfyllende også, Karl, så det er bra. Vi har et trilemma til. Herlig. Det er ikke lettere det, skjønner dere. Nei. Trilemma er Ori and the Blind Forest, Night in the Woods eller Owlboy. Det er sånn, tenk å måtte velge, måtte velge ett av dem og aldri spille de to andre. Da er det, for her er spørsmålet, har du lyst til å ha deg jæklig gøy der og da, eller har du lyst til å gå og tenke på det en evighet etterpå? For det er det også, det er fordi at jeg tror jeg ville tatt de to første der, de står og kjemper på toppen for meg nå. Owlboy er dritbra, så da spørs hva du ut etter her også. Ori and the Blind Forest er så jæklig bra. Med Dylight Moods også. Ja, Ori er et sånt spill som er utrolig flott og gøy å spille og rørende og alt mulig. Det er en veldig intens opplevelse der og da. Night in the Woods er et spill som har satt seg i huet mitt og aldri slippet taket. Det tenker jeg på så ofte. Og jeg spilte det for 2 år siden. Så det er noe helt eget med det for meg. Men det er også et spill som er veldig slow-paced, har ganske lite vanlig gameplay i seg. Det er jo mer en historie. Og det er noen tidspunkt som nesten er litt kjedelig. Ja, når du spiller det så kan det være litt sånn opp og ned i underholdningsverdi. Så det er litt da. Så spørsmålet er, for jeg tror Night in the Woods vet vi å treffe noen personer mer enn andre. Da har vi jo bare sett inn av redaksjonen også. Ja, hvor gammel er denne personen? Ja, det er også et spørsmål. Hvis du har veldig sterke minner om liksom det å være midt i 20-årene og være litt sånn, kanskje ha en liten identitetskrise eller sånne ting, komme hjem til en by og ikke helt føle seg, altså hvis du sliter med å finne deg selv, da tror jeg Night in the Woods kommer til å treffe deg som en kule. Hvis du er glad i action-plattformer, så er Ori and the Blind Forest straight up your alley, for da er bare helt og amazing. Og Owlboy. Ja, altså for meg så er det jo Night in the Woods jeg er mest glad i. Men jeg ga jo Ori en terning av 6 i VG, liksom, så det er vanskelig. Ja. Ja, det er 3 kremspill. Hvis jeg skulle velge ett av disse, så hadde det stått mellom Ori eller Owlboy for min del. Veldig glad i de to spillene. Jeg vet ikke hvem av de er mest glad i. Som jeg sier, alle 6. Alle seks. Du må rett og slett bare få mer tid, altså. Og mer penger. Det er sånn, sorry. Ja, fordelen da med noen av disse spillene er at det er jo ikke sånne 100 timers prosjekter. De kan jo faktisk fullføres på, altså, ja. Ja. Ja, av de 6 spillene, så er vel Hollow Knight lengst. Det vil jeg også si, ja. Celeste er ganske langt, altså. Det tar litt tid. Ja, hvertfall hvis du skal ha 100% av det. Ja, hvis du har lyst til å ta alle B-sides og sånt. Så da er en ting som må tenkes på. Ja. Kan jeg få ta et veldig kjapt spørsmål til? Ja. Det er fra Jon Magnus Renstad, som lurer på om noen av oss har sett Ad Astra. Han skriver, jeg så den i går, og minner om at jeg ble noe skuffet. Litt kjedelig, rett og slett. Hva synes dere? Jeg så den på IMAX på mandag, var det vel det, tror jeg? Og hadde gledet meg kjempe mye, men jeg er jo sånn, jeg ser jo ikke trailere, og jeg leser ikke om filmene på forhånd. Alt jeg visste var nær fremtid, space, Brad Pitt. Det var liksom det jeg visste da. Det er nok for meg til å tenke at den filmen har jeg så lyst til å se. Jeg vil se den på IMAX, fordi når du skal ut i verdensrommet, og har muligheten til å se det på den svære fucking skjermen der, i de setene og med den lyden og alt, det er en så storslagen opplevelse. Men jeg er veldig enig med Jon Magnus der, altså, at den var litt kjedelig. Det er en ekstremt, jeg var ikke klar over at det var liksom, det er en veldig introvert film, og mye monolog. Brad Pitt, da i rollen som, denne rollen han spiller, ikke som Brad Pitt, snakker mye til seg selv, og med seg selv, og funderer over ting og sånt. Og han er veldig, han har på en måte dedikert livet sitt til space exploration, For the greater mankind, eller hva begrepet er. Han har gjort det ved å liksom ekskludere alt annet. Han er kjent for å være sånn en veldig even Steven person. Han blir aldri, pulsen han skal aldri over 80, og er veldig lugn og alltid liksom mentalt stabil og alt det her liksom. Så skal han ut i verdensrommet på et oppdrag som er veldig personlig da. Men han er liksom, det,
det ting som veldig interessant. Du får se liksom hvordan det kan se ut hvis månen blir kommersialisert. Du får se liksom månebaser med Dunkin' Donuts shopper og sånne ting, og svære annonser, billboards og sånne ting. Ja. Du får se hvordan det ser ut ved kolonisering av Mars. Det synes jeg var dritspennende. Mm. Og så reiser du liksom enda lenger ut da. Og de scenene der hvor du er ute i verdensrommet, i vårt solsystem og sånt, og får se vistene liksom, det er sånn, det treffer meg skikkelig. Så det har vært, for meg var det verdt å se den, men historien i seg selv var litt kjedelig, synes jeg. Mm. Men hvor mange år kommer det til å gå fra noen bosetter seg på en annen planet eller på månen, til vi får den første McDonald's der? Det går ganske umiddelbart, tror jeg. Det kan gå ganske fort, altså. Ja, fordi det som skjer nå, ikke sant? Folk jobber jo med kommersialisering av dette her. Månefart og planer for å bygge hoteller og drive med space tourism og sånne ting. Mm. Hvordan skal de få finansiert dette, ikke sant? Og da går det jo til big corporations. Ja. Jeg synes jeg tenker på... For det du må få til, når du skal få til sånne ting som dette her, er at du... Nå er det... planleggingsbiten i meg som er på plass. Du er nødt til å få transportert veldig mye mat fra jorda til månen. Det er en grunn til at veldig mye av space mat er tørka, fordi at da veger det mindre. Hvis du skal ha Dunkin' Donuts og sånne ting på månen, så må du få transportert enorme mengder med friteringsolja. Da er det tungt. Ja. Da er det ikke sikkert at det er viable. Nei. Dette er sånn ingeniøren i meg, tenker jeg. Ja, men det, du svarer på de viktige spørsmålene. Ja, det er veldig bra. Noen må tenke på dette her. Ja, men fordi for at det skal være sustainable, så må du, man må jo kunne begynne å gro ting på månen også. Ja, det må du. Så du må lage drivhus og liksom lage alt mulig. Men da du trenger for å lage sånn type olje, er jo enorm mengd, altså, det er jo ofte, altså, la oss ta rapsolje. Det er ikke det som nødvendigvis blir brukt i dag. Det er solsikkolje og sånt. Ikke sant? Jeg ser du ler, Rune, men dette er en serious ting. Nå er jeg nå en måte for... Jeg bare ser for meg, hvis du skulle anmeldt den filmen her, og så bare, det er totalt urealistisk. Hvordan får du all den oljen opp til månen? Er du klar over hvor mye den oljen veier, eller? Det hadde vært den beste anmeldelsen på hele internett. Åh, dere skulle sett meg da jeg så Pacific Rim første gang. Åh, for dere snakker jeg om noe. Dere er noe sånn ufysikalsk greier. Hva film var det? Jeg og du så, Carl, var det Wonder Woman? Det han snakket om, de lagde noen supersyre som hadde hydrogen, det er bare sånn... Ja, den hydrogensyre i Wonder Woman, ja. Den husker jeg du reagerte på. Ja, da satt jeg og tenkte lenge. Jeg satt og tenkte lenge under filmen. Jeg ble helt oppsatt, liksom bare skikkelig hengt opp i den der ene supersyre, for den hadde hydrogen i seg, og da var det bad. Jeg ble sånn, alle syre... Jeg tenkte på deg da han sa det. Ja. Jeg tror til og med jeg så bort på deg, liksom bare prøvde å få en sånn bekreftende blikk om det var det noe. Jeg tror jeg bare var for sjokkert til at du kunne si noe sånt. Så dette er, ja. Så jeg tror på et tidspunkt så hadde jeg ikke brydd meg i denne filmen her som du snakker om, Rune. Jeg hadde ikke tenkt på det, men nå har vi begynt å diskutere om er det mulig å få til, og da sier jeg kanskje ikke med en gang. Ja. Nei. Men altså, corporations find a way. Ja. Ja, da gir de fra meg. Ja. Da er nok ikke et problem. Kan vi ta et spørsmål til? Et siste spørsmål? Ja, forvirre oss. Mm-hmm. Det er fra Kenneth Fredriksen. Han spør, nå som The Legend of Zelda Link's Awakening er ute på Switch, hva ønsker dere i level up neste remake skal være? Kan du ikke bare ta liksom alle de gamle 2D Metroid-spillene og lage de... På nytt da. Oh. Ja, nå tenkte jeg Zelda remake, men kanskje var det bare generelt. Zelda remake? Ok, jeg trodde det var generelt. Ja, neste remake av Zelda, ja. Ja, ok. Ja. Altså, vi fikk jo en veldig fin remake av Ocarina of Time på 3DS. Ja. Og Majora's Mask. Kan ikke bare gi ut dem på en stor skjerm? Tenker jeg. Jeg har lyst til å spille den versjonen av de spillene på Switch. For eksempel. For jeg liker veldig godt de remakene, men det er så pes å sitte med en 3DS i 20 timer. Ja. Ellers er det jo Skyward Sword. Det er jo ikke det høyt elsket Zelda-spillet i verden, kanskje, men... Det er en av mine favoritter.
Jeg så likte det veldig godt. Jeg tror den fortsatt står som nummer to. Nei, da, jeg glemte at Breath of the Wild kom ut. Som nummer tre på liste av Zelda-spillet for meg. Men jeg likte det er Twilight som, Princess er... bedre enn Skyward Sword. Hva sa du? Jeg likte Twilight Princess bedre enn Skyward Sword. Oh, definitivt. Ja, men det, den er på nummer to. Riktig. Jeg har Wind Waker på nummer fire. Oh, ja. Ja, altså de kan ikke bare gi ut alle de Wii U-remakene på nytt på Switch. Det er jo veldig lett. Ja, hvorfor ikke? Det har jo både Wind Waker og Twilight Princess. Absolutt. Problemet med Skyward Sword, det jeg tror vi har snakket om det før, er jo alle denne motion control-greiene. Jeg tror det finnes en måte å på en måte i hvert fall gjenskape eller reprodusere det på Switch da, med de Joy-Consa, siden de har så mye features, men jeg vet ikke hvordan de skal gjøre det. Problemet er da at du har ikke den samme kalibreringen med orientering rett frem. Du har gyren som går opp og ned, men jeg tror ikke du får det samme, altså. Den er, nei, jeg er usikker på om du har tricky. Den. Ja, for det er så, jeg føler det er så mye du kan gjøre med de Switch-kontrollene, men jeg vet ikke om du kan gjøre nøyaktig den der 1-1-sverd-bevegelsen. Nei. Jeg vet ikke. Jeg er usikker på. Jeg er litt usikker, faktisk. Nå husker jeg ikke noe av Skyward Sword til å tenke på, men jeg tror det blir vanskelig. Men for sure, kanskje Nintendo har en løsning. De klarer å få til ganske mye rart, så you never know. Ja, de gjør det. Kom i labo-versjon. Ja, kanskje det. VR Skyward Sword. Kan du virkelig føle den seksuelle tension mellom Link og Zelda i det spillet? Yay. Rar del av... Det er en interessant del av Zelda. Jeg har aldri vært sånn der now kiss med Link og Zelda som jeg var i det spillet. Det var utrolig kjemi i det alle. Ja, ja, det har det. Det var veldig koselig. Skal vi runde av dere, eller? Let's do it. Da gjør vi da. Da blir jeg superkjapp plugga til Cast 2.0 på Tilt Oslo 6. oktober. Ja, så hvis det da ikke kommer en vanlig episode på fredag neste uke, så er det fordi vi har bestemt oss for at det Tiltcast-opplegget blir denne ukas episode. Vi har ikke bestemt oss enda. Nei, vi har ikke bestemt oss enda. Men du tenkte bare nevne det i tilfellet går og venter, og så kommer den ikke også. Ja. Ja, for det blir vel da enten ikke noe nå på fredag, eller fredagen etter. Ja, det kan vel stemme, fordi Tiltcast, vi trenger ikke å vente helt til fredagen man legger den ut, når den er klar på mandag og tirsdag, liksom. Så det blir, litt endringer i rekkefølgen på ting fremover. Ja. Men det er overskjell. Så bare vær obs på det. Ja, yes. Det er gøy å kunne gi ut liksom live-episoder også til de som ikke var der. Så. Ja, jeg synes det. Det blir en litt annerledes episode, men det, man kan jo på en måte føle litt på det selv om ikke man er der. Det er nok bedre å være der, så hvis du kan, kom til Tilt. Gjør yes. det. Yes. Gjør det. Så vil jeg også si tusen takk til alle dere som støtter oss på Patreon. Dere er flotte folk, og vi kunne ikke gjort det uten dere. Så tusen takk. Ja, vi var innom, innom det tidligere i podcasten også, men det er jo bare på grunn av den støtten vi får på Patreon. Det er grunnen til at vi er her. Vi hadde ikke vært der uten dere, så yes, tusen takk. Tusen takk. Så hvis du som hører på synes at vi lager bra innhold, har lyst til å støtte oss, er det bare å gå inn på patreon.com/levelupnorge og støtte oss med da beløpet du føler for der. Og med da så sier jeg tusen takk for oss. Takk for at du har hørt på denne episoden her av Level Backup, og så snakkes vi igjen neste veka. Kanskje vi finner ut av det, men i hvert fall Tiltcast.